Tassen på campingtur. En morgen det regnet, så Tassen ut av vinduet fra mammas rom. «Kan jeg gå ut og leke, mamma?» spurte han. «Jeg tror det er for vått til å leke ut i dag», sa mamma. «Kan Sam og Helen komme hit og leke da?» spurte Tassen. «Så klart», sa mamma. «Vi ringer til dem.» Noen minutter senere ringte Sam og Helen på døra. Begge to var veldig våte. Tassen hjalp vennene sine med å henge opp regnjakkene og sette på plass støvler og paraplyer. Tassen og vennene gikk på rommet til Tassen. De tok alle lekene ut av lekekassen. De tok alle spillene ned fra hylla, men ingen klarte å bestemme seg for hva de skulle leke med. Plutselig fikk Tassen en idé. «Jeg vet det», sa han. «La oss dra på campingtur.» «Men det er vått ute», sa Helen. «Ja», sa Sam. «Hvordan kan vi campe i dette været?» «Jeg skal vise dere», sa Tassen, som allerede var på vei ut døra med et ullteppe. «Følg meg, og ta med en lommelykt.» På kjøkkenet dro Tassen noen stoler ut på midten av gulvet. Så la han ullteppet over dem. «Dette er teltet vårt», sa han. «Vi kan late som vi er i skogen.» «Og bordet kan være trær», sa Helen. Tassen og Sam krøp inn i teltet. «Det er akkurat som et ordentlig telt», sa Sam. «Se, vi kan lage skyggefigurer med lommelykten.» Tassen og Sam moret seg med å lage forskjellige figurer. Tassen lagde en skygge som så ut som en mus. Sam lagde en skygge som så ut som en kanin. Plutselig oppdaget begge to at Helen ikke var der. «Hvor kan hun være?» undret Sam. «Jeg vet ikke», sa Tassen. «Men hva er det for en lyd?» Det var en rar brommelyd utenfor teltet. Sam og Tassen kikket ut for å se hva lyden var. «Det er meg», sa Helen. «Jeg leker at jeg er en bjørn.» Tassen og Sam lo. «Jeg trodde det var magen min som brommet», sa Tassen. «For jeg er sulten. På campingtur burde man ha en piknik.» «Sa du piknik?» sa en stemme. Det var mamma som kom med en piknikkurv full av deilig mat. «Takk, mamma», sa Tassen. «Du kom akkurat i tide. Magen min var snart i ferd med å høres ut som en stor, sint bjørn.» Tassen, Sam og Helen delte alle brødskivene og frukten. Og på bunnen av kurven lå det en overraskelse. «Kjeks», sa Helen. «Det beste jeg vet», sa Tassen. «Dette er en perfekt piknik.» «Så morsomt dette er», sa Sam. «Jeg håper det aldri slutter å regne.» «Men det har sluttet», sa Helen. Solen skinte gjennom kjøkkenvinduet, og det var en vakker regnbue på himmelen. «Herlig», sa Tassen, og tok med seg ullteppet. «Nå kan vi dra på ordentlig campingtur.» «I skogen?» spurte Sam. «Nei», sa Tassen, «i hagen. Og denne gangen skal jeg være bjørnen.» «Hurra!» ropte alle og sprang av gårde til nye campingeventyr.